den siste øvingen, hotelløvingen. Og så se på hvordan vi omgjør dette her parkeringsproblemet til en hotellbestilling. Og så tenkte jeg etterpå å se litt på syntax. Løkka inn i løkka, if-setningen, if-setninga, og så videre. Ikke så veldig mange i dag. Folk blåst vekk i helgen. Ok. Vi har noe som heter bestillinger. Og det ser i seg greit ut. Vi har fra til dato. Vi har regnummer. Vi trenger vel egentlig ikke regnummer på en hotellkunde. Telefonnummer trenger vi. Område. Vel, det må vi endre til romtype. Så vi må gjøre noen endringer her. Hva slags type romtype har han valgt? Og navn. Da er vi fornøyd med den. Parkeringsplass vil vi ikke ha. Den endrer vi til romtype. Og antall plasser kan jo, ja, ikke helt pent ord, kanskje vi skal kalle det antall bestilt. Nei, antall, sånn gjør vi. For her skal vi fortelle hvor mange vi har av hvert rom. Og så trenger den ikke til parkeringsplass lenger. Så vi renamer den til romtyper. Det ligger noen data her. Deluxe. Kan vi ha tre rom. Økonomi. Kan vi ha fire rom. Og så kan vi kanskje ha noen familierom. Ja, to av det. Ok. Det jeg har gjort nå da, er å endre datagrunnlaget fra parkering til rom. Fra parkering til hotell. Vi tok sist nybestillplass. Det var den vi laget. Og her var det velg parkeringsplass fra dato til dato og sjekk om ledig plass. Ok, det vi skal gjøre nå er omgjøre det her fra parkering til hotell. Og da er det to strategier. Det ene er at du velger romtype og får beskjed om det er ledig, ikke ledig. Og det var jo greit nok med parkering. Du skulle parkere på Flesland eller Åre eller Gardermoen. Men når det gjelder rom, så fant vi vel ut at det var bedre å kutte ut den. Vi sier ankomstdato. Og avreisedato. Og så kan vi, hvis vi vil, endre den til ja, tekst fra og tekst til. Det høres flott ut, det godtar vi. Sjekk om ledig plass. Helt greit. Så det der er en der vi legger inn en dato. Short date, og det legger vi inn i short date, og det er helt lik. Sjekk om ledig plass, det kan fortsette etter sjekk om ledig plass. Eventen. Ok. CMB-området, hva kalte vi den? Vi kalte den for, ja, den har vi tatt vekk. Selvfølgelig. Oppgi ankomstdato,
avreisedato. Vi har pyntet litt på teksten her. Og da har vi hatt feilkontroll. Den må vi kutte ut.